Jeg skal ha tak i en erfaren ingeniør og har bare 7500 kroner. Hvor bør jeg da annonsere? Stemmer det at video gir bedre effekt enn bilder? Hva er best av LinkedIn, Facebook og Twitter? Bør jeg se på sosiale medier som et tillegg eller erstatning for avisen jeg pleier å annonsere i? Om jeg skal nå lærere, når på døgnet bør jeg annonsere? Facebook-siden vår er dårlig. Bør vi likevel annonsere på Facebook? Hva bør vi måle for å vite om vi har lykkes? Med kun 7500 og målgruppen ingeniører anbefales en stillingsutlysning og sponsored update på LinkedIn. Facebook er størst, men LinkedIn er mer målrettet. Som regel, men på ingen måte alltid. En dårlig film gir ikke bedre resultater enn gode bilder. Vår erfaring med kampanjer overfor lærere viser en viss økning mellom 10-12, mens det største utslaget i trafikken er mellom 20 og 23. Vi kan både teknologien og rekrutteringsfaget.